Hei, mitt navn Steffen Retterholt. Jeg med på finalebordet i Main Event 2012. Sitter på 6-4 og ser frem til en dag med poker og pils og moro. I sette 3, Atle Agledal. Hei, jeg heter Ove Stenberg og er på finalebordet i Norgesmesterskapet i poker 2012. Hei, jeg heter Atle Agledal, er på finalebordet i Norgesmesterskapet i poker 2012. Hei, jeg heter Arne Jervel, jeg er på finalebordet i Norgesmesterskapet i poker 2012. Hei, jeg heter Roar Aspås, er på finalebordet i Norgesmesterskapet i poker 2012. Hei, mitt navn Jonny Lodden. Jeg på finalebordet i Norges mesterskap i poker 2012. Jeg heter Svein Olav Eidsæter. Jeg 35 år i dag. Jeg skal feire bursdagen min på finalebordet i Norges mesterskap i poker 2012. Hei sånn. Jeg heter Ivar Bruvold Vamrok. Jeg klar for finalebordet i Norgesmesterskapet i poker i Dublin i 2012. Siden man må spille hånda ut av posisjonen hvis det blir flop. Ove Stenberg da med litt over 2 millioner. Og oppe på 2,2 cirka der han startet nå. Roar Aspås snakker først. Kaster. Og se her, Jonny Lodden med pocket S. Spørsmålet nå da er bare hvordan har Jonny tenkt å gjøre det? Regner med han setter alt, uten at jeg skal si hvor sikkert. For skulle han gjøre en standard åpning, så ville jo det virker nesten mistenkelig på de andre. Ja, da, du har helt rett. Jeg får med image som Lodden fort har bordet. Hva skjer her? Ja, og pocket 8 for Eidsæter. Det som kan redde Eidsæter her er at han har spillere bak. Det er altså nesten 800 000, og Eidsæter startet dagen med 2,6, cirka. Det er klart, hvis han syner Lodden her, og så får en all-in, altså Vamrok, det spiller ikke så stor rolle, for han har liten stack, men hvis retterått da går over, så er ikke det noen god situasjon for Eidsæter. Da han velger faktisk å syne. All right, guys, we've got one seat left in our 250 euro. Ser vi at Vamrok også kastet noter? Gjorde det. Ja, alle spillerne kaster, så vi får showdown. Så vi vet jo det at det er bare en otter i stokken som kan slå ut Jonny Lodden hvis det ikke skulle komme noen street eller flush varianter. Der er det bare ruter Eidsæter har. Se her, det ligger altså 1,8 millioner i midten. Lodden smiler. Dame, 10 knekt. 9 nå. 4 ekstra outs for 8 bare. Ja, det ville vært brutalt. Prøver 7 på turn. Kun den siste åtteren eller en nier som kan slå ut Jonny Lodden. Det ble vel kastet en nier også, gjorde det ikke det? Nei, så kommer det en nier! Ruter 9 på river, og Jonny Lodden er ute på åttende plass. Og det er brutalt. Få med seg 13.250 euro, og jeg er nesten målløs, Ørjan. Ja, nei, det er alltid kjedelig å bli dratt ut, og spesielt i en sånn her situasjon.
Ivar Bruvoll Vamrok. Om han ikke har chips, så har han i hvert fall godt humør. Det er det ingen tvil om. Dameknekt offsuit for Aspås. $175,000. Eidsetter med 10-7 suited. Kaster. Vamrok så ut som han skulle kaste, og det tipper jeg han også gjør. 2-3 offsuit. Indikerer at han ikke får kort. Vamrok retter holdt. Har en otter. Ser vi jo at Aspås raised 175,000, og som vi snakket om tidligere, at da var det nok det ved forrige gang, og ikke 275, eller hva grafikken vist. Stemmer det. Retter holdt syder med en otter. Der får han beskjed om å... Der kommer det. 8-10 suited. Floppen kommer konge S4. Flushdrag for Retterholt. Aspås med et stridrag. Retterholt sjekker. Er det 300,000 fra Aspås? Jeg tror det var mindre. 275. Nei, 200,000 faktisk, ja. Synes jeg så... To rosa og noen gule der, ja, men det var kanskje bare en rosa. Du er en ung mann, Ørjan, og du ser mye bedre enn meg. Det er vel ingen tvil om at Retterholt skal syne her. Det gjør han også. Spar 10 kunne vært et interessant kort, men der kommer sparknekt. Men Retterholt sitter jo på spar 10, så det hadde ikke kommet. Nå sjekker han flushen sin. Aspås sjekker etter, han sjekker ikke, men han sjekker etter om han har spar, og det har han. Han har spar dam. Hva ville du gjort her, Ørjan? Ville du ville et gratis kort, eller ville du butte ut? Ja, jeg ville gjort som Aspås og sjekket bak her. Han går fra å ha damehøy på flopp til å pare opp i tillegg til å ha et ganske sterkt flørstrag, så og alt Retterholt syner med på floppen. Skulle det kun være en firer, så har han plutselig den fireren slått, og fireren vil kaste på tørn uansett, så da vil han det han gjør med å by her igjen er at han oppnår at han kun får syn av venner som har han slått, og da vil jeg nok heller valgte gratiskortet. Selvfølgelig han kan få en kong og sånt å kaste, men... Se her, rute 9 på river, og nå byr Retterholt ut. Roar Aspås. Det er kanskje ikke helt så enkelt som det kan virke som den avgjørelsen til Aspås her, for han har jo sett tendenser fra Retterholt tidligere, de har jo historie, og Aspås sitter jo på et knektepar. Nei, han velger å kaste. Tar den riktige avgjørelsen. Og Retterholt viser førsten her, Ørjan. Ja, det... Jeg vet ikke om jeg ville ha gjort det. Nei, han føler vel kanskje at han har blitt... og sånne ting, men det blir jo litt annerledes enn i en sånn her situasjon. Ville ikke visst på noe min der. Det var jo veldig mange
på det finalebordet i fjor som kjente hverandre. Og som faktisk tilbringer fritid sammen. Så blir kanskje litt annen situasjon, ja. Det er jo godt mulig at noen av disse her også kjenner hverandre fra før. Pokermiljøet, selv om det er stort, så er det samtidig lite. For det er veldig inkluderende. Og en ting er i hvert fall helt sikkert, hvis du reiser til NM, så får du garantert mange nye venner. 1046 spillere til start i main event, Espen. Veldig, veldig bra. Det har jo økt på hvert eneste år. Så hvor langt kan det gå før det når en topp? Ja, det var det da. Og da snakker vi altså over 1000 personer som reiser til Irland for å få lov til å spille poker. Det er ikke så mange andre Norgesmesterskap med så mange deltakere, uavhengig av sport og idrett. Eller hva det nå enn måtte være. Vil skjøte inn at jeg ikke er storfan av den defenden som nettopp kommer. Nei. Nei. Jeg tenker det er greit å bende, men akkurat nå, derimot. Dette kan bli spennende. S5-2 Eidsete flopper setet. Agledal flopper et flørstrag. Og en toer. Jeg vil nesten tro at når Agledal velger å defend 7-2 off, så er det for at han har en plan om å bløffe og kanskje vise opp. Og ja, her kan han møte problemer. Det er helt klart. Jeg tenkte akkurat det samme som Ørjan. En toer på turn, og hadde jo vært interessant hvis vi kommer så langsomt til turn. Det vil jeg nok tro at vi gjør. Med mindre det blir check race av et slag til her. Ja. Nei, jeg ser. Synet fort. Sjuer er jo også et interessant kort. Ja da. Kommer i stedet rutter 3. Svein Olav Eidsæter. Og Agledal synte. Da har vi en pott på nesten 2 millioner. Og se her, spar 2 på river. Fullt hus for Eidsæter. Tress for Agledal. Jeg må bare påpeke at jeg ikke ser kort i forkant av det de kommer. Jeg meldte jo nieren når Johnny Lodden røk ut, og her melder jeg en toer. Jeg meldte den vel å merke på turn, men kom på river. Ser man litt Hollywooding fra Eidsæter. Vil anta at han skyver inn alt, tror jeg tenkte der. Agledal har brutt ut. 525.000 er det korrekte budet. Og jeg har faktisk tro at Agledal legger veldig bedt her med en toer. Jeg tror ikke han setter Eidsæter på noe strid her. Nei, det... vil være vanskelig. Det er klart masse skuespill her nå. Ja, det er Oscar vinn og opptreden fra Eidsæter her. Problemet med det er at når spillere sitter og tenker og offer seg og virker som de har en kjempevanskelig avgjørelse for om de skal syne eller ikke, og så ender de å gå all in etterpå, så virker det så mye sterkere enn om de bare skyver det på ganske fort. Det kan fort være mer effektivt å bare sitte og tenke litt og ikke gi fra seg så mye signaler for å bare sette inn resten. Vi så jo også at han tok av seg hetta. Den har han vært konsekvent med hver gang han har involvert seg i en hånd. Og nå er det på med hetta igjen, ja. Aspås ser humoren i det og får instasyn. Og Agledal sier ja, du har det, ja.
Jeg mener faktisk at Agledal skal komme seg av i bunn, bare på grunn av, den Hollywood-dygna som er der. Helt klart. Aldri noen som gjør det der å bløffe. Det finnes ikke. Det som vi også ser er at Agledal kunne ha kastet preflopp. Droppe en chips, så vidt det var for de andre. Ja, nå vil jeg jo anta den sånn siden vi så at kastet. Ja. Norge, så kan det uansett. Mer sannsynlig. Apropos, vi var inne på dette med donker. Der kan dere gå inn og spille gratis turneringer. På Betsson og Nordic Bet så er det turneringer som starter klokken 19, klokken 20 og klokken 21 norsk tid. Da må dere registrere dere på donker.com og trykke på faen som heter Free Rolls, og der finner dere alle informasjoner dere trenger. På PokerStars derimot kan dere gå rett inn og spille. Der går det en turnering klokken 19.00, hvor det er lagt i $200 i premiepotten, gratis å registrere seg. Og det er om en drøy halvtime for dere der hjemme i Norge. Og så går det en klokken 21.00. Det er også $200 i premiepotten. Og det er gratis. Dealer sier at det blir gjort i en bevegelse, og det er vel det som er... Her har da Rattrollt spilt opp og Eidsetter defender Big Blind. Det er ikke første gang at Eidsetter defender. Han har vel gjort det opp til flere anledninger tidligere. Begge tjekker. Det viser vel at... Spar S på turn. Kort, jeg vil tro at Retterholt blir ofte. Faktisk ganske overrasket over at han har rett og slett der. Det har nok med akkurat. $225,000 fra Steffen Retterholt. Vurderer vel sannsynligvis om han skal race her. Heller opp et syn. Og det vil jo i så tilfelle bli en float, Ørjan. Da kan du få lov til å forklare de der hjemme som ikke vet hva en float er. Jo, en float er jo når du syner uten å egentlig ha noen ting med plan om å vinne hånda på senere gata. Men det er veldig vanskelig å flåte tørn ut av posisjon. For da, ja, du ender med å sjekke syn tørn om å by i front på river. Det er et spill som funker sjelden. Ja, det er, som jeg hadde tenkt å påpeke, det å flåte ut av posisjon, det er ikke alltid like enkelt. $125,000. Men så ser vi at Retterholt slår enda et slag. Ja, og da... Veldig bra spilt av Big Stacken her. Ja, vis deg meget kapabel, Retterholt. Kommer hjerteknekt, ja, da er det flere av oss. Ja, da kan man også vinne med nier. Snakker først. Neste hånd så er han storeblind. Da kommer det på. Skal vi se hva Stenberg har. S3, det er godt nok. Med 5 spillere rundt bordet. Og rutter 6. Fantasiliv denne Eidsetter har. Ja, han har såpass lite her. Og kun 5 Eids. Det ligger jo såpass mye. Oi. Ja, se her, pocket-test for Retterholt. Og det betyr det at Stenberg er i fare for å rykke ut av turneringen, og det er en fryktelig, fryktelig, fryktelig situasjon for Ove Stenberg dette. Stenberg derimot. Men ikke i poker sånn rent preflopp-messig. Og veldig short. Ja, kunne spiller altså 6. Nå kan komme dame 7-6, og da er det så godt som over. Trenger runde 3. Eller 4-5. Eller 4-5 selvfølgelig. Vi ser og prøver å tyde. Her kommer 1-3. Det skal godt gjøres.
Det vil i så tilfelle være et mirakelkort for Ove Stenberg. Når det ikke går fort, det. Og det går nære. Svar 4, hvilket betyr at Ove Stenberg er ute på en femteplass her i Dublin. Får med seg 23 000 euro som plaster på såret. Det er det, men selvfølgelig er han skuffet nå, selv om han smiler. Tester. Traff Bjørn Erik der. Så det var bare en ren forglemmelse. Han spilte meg vel litt perioder ut. Det håper jeg også at Bjørn Erik... Det var ikke lite å si på den seieren der. Tidlig meg for, jeg vet at på her i Dublin, forumet Donker, så var han rimelig irritert. Så jeg tror ikke jeg kan få beklaget nok som i årene som kommer fremover. Så var det Endre Sagstuen som vant Hotly med Toma. Aspås har plukket opp et nytt rampar. Se her, nå kjedelig rampar det. Første tok han i 2008. Retterholdt da, med S7 suit ut. Limper M3 fra knappen. Lilleblind. Jervel. Pocket konger, og her kommer det til å smelle for en situasjon. Det er så rigget, ass. Ja, her. Det skal godt gjøres om Jervel klarer å komme seg unna her. Det er såpass dyp at det kan faktisk skje hvis de begynner å ta seg flopp her og sånn. Så se hvor mange slag det går preflopp her nå. Det blir spennende. Og se, her kommer det. Det er stor den høyningen. Ja, Jervel bomber det opp her til halvannen million, ser det ut som. Respekt og påpeker det. Nytt overbett. Noe utradisjonell i spillestiden Arne Jervel. Sier jeg det riktig? Har dere fått tenke på hvordan det uttaler? Jervel. Det blir nok Gnikkespett veldig glad for at du nevner på lufta også. Se på Jervel. Det kunne vært interessant å se Aspås nå. Det gjør vi også for så vidt. Gjør vi i bildet. Norsk EPT-vinneren i går, og det var rett og slett resultat av... Han er nok ut av den for lenge siden. Mye jobbing, tror jeg, og lange dager. I hvert fall inne i sitt eget hode. Akkurat det med Bjørn Erik, det visste jeg jo godt. Hvis han ikke er det, så kommer han til å bli det ganske snart. Knapp Bjørn Erik der. Se på Jervel. Det var bare en... ren forglemmelse der. Det håper jeg også at Erik tilgir meg for. Jeg vet at på forumet Donkey her kommer han rimelig irritert. Da ender de all in preflop. Så jeg tror ikke jeg kan få beklage. Han er ganske svært tilbake her igjen også. Men Jervel, jeg tror ikke han er kapabel til å legge kongene på dette tidspunktet. Nei, også med tanke på at han gikk til 1,5 million, så skal det ikke finnes at han skal kaste her noen gang heller. Det er ikke aktuelt å kaste. Fire spillere, liksom. Maskine. Lilleblind. Jervel. Pocket konger, og her kommer det til å smelle for en situasjon. For en situasjon. Det er så ringa. Ja, her. Det skal godt gjøres om... Jervel klarer å komme seg unna her. Og gå all in og får blikksyn, og da skjønner han jo selvfølgelig hva Aspås har. Og da er Jervel i fare for å ryke ut. Det er ikke noe å gjøre med det. Det er selvfølgelig ikke over. Det kan jo komme en konge. Noe utradisjonell i spillestiden Arne Jervel. Sier jeg det riktig? Har dere fått info på hvordan han har uttalt? Jervel. Fint. Jeg får hjertet igjen i den stoppen nå, faktisk. Flopp. Og det kommer konge i flopp! Det kommer konge i flopp! Men det er ikke over. Aspås har også rutteresse. Og det er to rutter i bordet. Og se på Roar Aspås. Litt det spares på tørn, hadde vi gjort susen det også. I hvert fall inne i sitt eget hode. Spar 4. Det betyr altså at 1S igjen. Se på Jervel. Se pulsen der. Kun det siste S-et i stokken, og det kommer ikke, og det betyr at Jervel tar ned en kjempepott. Spiller nå på 16,4 millioner, og er ny chip leader.
Aspås er ikke ute. All in preflop. Men hvor mye han sitter igjen med? Han hadde vel rundt 11 millioner. Han kommer til å sitte igjen med han 3-4. Der Øyvind 8 millimeter Efraidsen satt i samme spot som Jervel. Og han endte opp med å være helt enig med deg, Henrik. Hvis han fant ut at hvis han kun, det beste han kunne være var en flip, da var det kanskje bedre å kaste hånda. Ja, i hvert fall med takk på fallen. Se her, vent litt, konge knekt for Eidsæter. Og... Nei, han ser han har noen blå chips, ja, han hadde han langt som så short som trodde. Nei, men se her, Hepta kommer på, og vet hva det betyr. Han skal sjøsette skuta. Ja, kreativt. Det kreativt. Men Retterholt kaster. Jervel med dame 10. Han vil ta seg et syn. Vei inn, Henrik. Hva synes du om spillet Eidsæter her? Jeg lurer på om... Jeg heller ville sett et dytt, altså. Han har ikke så mye mer enn... han har vel med 15 blinds, tror jeg. Se her. 9, dame 6. Jervel treffer toppar og sjekker. Eidsæter med et striddrag. Hva skal du gjøre nå da, Eidsæter? Det er det som du burde stilt deg det spørsmålet før du åpnet. Snakket med når vi hadde jeg og Ørjan kommentert i går. Da mente han at det var viktig å... Og han, se her, her kommer det. Her kommer det, han går all in og kommer til å få blikksyn. Ikke blikksyn, men ok. Verden. Hva? Slow roller nå, Arne Jervel. Jeg tror ikke han gjør det bevisst. Ja, han finner synet nå. Jeg tror ikke han gjør det bevisst, Andreas. Nei, det var en liten spøk, men det skal synes der, altså. Men Eidsæter har alt. En tier for straight, en konge for høyre par. Siv ut. Siv ut. Kort han kan treffe for å overleve. En nier på turn. Forandrer ingenting. Svein Olav Eidsæter er i fare for å ryke ut. Og han er ute på en fjerde plass. Får med seg 32.500 euro for fjerdeplassen. Den siste drøye halvtimen. Nei, det har vært litt stille etter at de gikk ned til 300 spilleren. Det kan endre seg hvert sekund, men plutselig kan det komme en klinsj. Klart, det kan jo hende at spillerne nå ser frem til middagspausen og har valgt å roe seg litt ned. Skyver igjen Aspås. S8, offsuit. Han får syn her, faktisk. Får han syn? Han får faktisk syn av Gjerde. Oi, oi, oi. Men det er Aspås som er i fare for å ryke ut. Jervel har to levende kort. Så Aspås er ikke så stor favoritt. Og se, Aspås er ikke komfortabel. Floppen kommer 6-6 dame. Jervel har kløver da. En tier på turn gir Jervel åpent striddrag. Nier og S vil også hjelpe Jervel her. Og det kommer et S, og det betyr at Roar Aspås er ute på tredje plass. Ja. Poker er en sport. Litt langt å dra den litt langt hvis man kaller det idrett, men sport, det er
en legitim betegnelse. Og heia gjeng, det gjør seg det. Og her ser vi litt av de som har valgt å sitte og følge med på dette finalebordet, vinker til kamera. Her ser vi Simen Valdal Johansen tar seg en liten matbit. Det pokerspillere kaller lunsj. Ja. Og klokken... Ja, det klokken drar seg mot 01.00 lokaltid her i Dublin. Ervel tjekker 2-5-10. To spar. Ritterholt. Gir ut. Ganske lite bud her, kun 575.000. Her kommer høyning fra Jervel. To millioner, og... Ja. Hjelper å få litt... Som vi ser så har han tatt over chip-lead nå. Ekstremt jevnt. Ja, det er vi tilbake der. Tenker dette kan være hånda. Og så når du da får kast, så... Så er det litt bittert. Det er ikke til å komme fra. I hvert fall. Bare understreke at det ikke Retterholt sin høyning de, og se her, de jubler for. Retterholt med konge dame suited i kløver, Jervel med S7 suited i rutter. Jeg blir ikke overrasket hvis vi får se en re-race og syn her faktisk. Jeg tror ikke Retterholt er vi skal gå tilbake hvis han får en reverse. Nei, da vil de så til for å være så han begynner å bli utålmodig eller sliten, og det er det ingen indikasjon på at han er kanskje sliten, men tålmodigheten er på plass. Kommer et veldig raskt syn her på 30. Så du fikk helt rett, Espen, og se den floppen, konge. Fem knekk, toppar for Retterholt. Retterholt går vel ikke noe sted her med det første, vil jeg tro. Og Jervel, i kjent stil. Byr ut i front. $1.6 million. Stefan Kors. Sitter Kors. Etter han syner. Rute knekt på tørne. Han gikk all in, ja. All in, ja. Her blir vel tomt for Retterholt kanskje å komme seg unna. Ja, vi kan faktisk få en avgjørelse her. I hvert fall tilnærmet avgjørelse. Litt avhengig av hvilken vei potten går. Ganske svært overbett igjen fra Jervel. Ja, det er det.
ikke første gang vi ser det på tørn. Og Retterholt med toppar. Men nå skal jeg vel si at Retterholt har vel ikke vært i en sånn type spot før når det kom i soverbetsa. Han har vel aldri hatt en så sterk hånd. Nei, han hadde den hånda hvor han hadde konge 7 med toppar konge. Men da var jo kickeren betydelig lavere, og da valgte han vel å kaste, hvis jeg ikke husker helt feil. Ja, det var det på rivebettet som han møtte tre gater, men ja. Der var jo rivekortet et veldig skummelt kort da, ja, kontra det der helt, nå. Helt riktig, det var et S. Arne Jervel skal du finne måte til å ta det som vil være et korrekt syn. Alle som står og følger med. Han syner! Og vi kan få en avgjørelse her. Jervel er ikke uten alt. Kan vinne med et S eller en rutter. Uansett hvilken vei den potten går, så vil vi nok mest sannsynlig være veldig nære en avgjørelse hvis vi ikke allerede får den her. Det er altså Retterholt som er all in ifølge grafikken med 12,3 millioner mot 13 millioner. Nei, det kan jo ikke stemme. Det er Jervel som har overtaket. Det er Retterholt ligger bak da. Han dobler! Ja, det er det over? Vi må nok få en nøyaktig tippkant her sånn for å finne ut av det. Vi lot oss lure av grafikken der. Det kunne jo ikke stemme det som stod der. Er sikkert, selv om det har vært en lang heads up, så har den ikke vært kjedelig. I hvert fall føles det ikke sånn nå. Velger litt overraskende en liten høyning i stedet for å dytte all in bare her. Ja, ja, der kommer all in. Og vi får syn. Konge 5 for Retterholt, han er foran. Jervel 8-4 suited i kløver. Og her kan vi få en avgjørelse. 2,4 millioner står det på grafikken, og vi velger vel å tro på den denne gang. Ja, jeg vil tro den stemmer, for den telte jo over, og floppen kommer dame 7-9. Ingen umiddelbar hjelp til Jervel. Trenger fortrinnsvis en åtter eller en firer. Og se her, kløver 3 på tørn. Nå plukker han opp et første drag. Trenger en åtter, en firer eller en kløver. Og spart to, vi har en Norgesmester. Han heter Steffen Retterholt. Er vel fra Søgne. Og er en Norgesmester i main event her i Dublin. Til stor jubel fra tilskuerne som står og ser på her borte, og gratuleres av Lotte Westrum, også hun Norgesmester. Og nå kan du puste. Vi har fått en ny Norgesmester i poker. Steffen Retterholt. Stor applaus. Det er bare å gratulere. Og det vi trodde skulle bli en rask avgjørelse her i Dublin, det vises at det skulle ta tid da de kom ned til to spillere.
Jeg står her med årets nummer 2 I Norgesmesterskapet Main Event, Arne Christian Jervill. Du har spilt nå I 4 dager, spilt fantastisk. På slutten så gikk det ikke helt hjem. Kan du forklare litt om hva du tenkte de siste timene før du kom på andre plass? Ja, de siste timene så har jeg jobbet hardt for å holde trykk på motspilleren min. Prøve å trykke på med så mye aggresjon jeg bare klarer. Og det har gått litt vilt for seg, så jeg har vært litt opp og ned. Og jeg veldig, veldig sliten. Og til slutt så var han rett og slett best. Hvordan føler du at denne prestasjonen for deg? Det skuffende å komme på andre plass, eller føler du at det en seier for deg? Skuffende, herregud, det en kjempeseier. Jeg er super fornøyd, jeg har aldri drømt å komme hit. Aldri. Og du hadde med deg masse som de heide på deg på railen og sånn, og nå har de forsvunnet. masse. Jeg hadde noen pokerkompiser fra hjemmelaget som var jo eia. Ja, men det bra, og da får du ha lykke til neste år, for da kommer du da. Ja, jeg kommer neste år. Så går vi over til årets Norgesmester, Steffen Retterholt. Hvordan føles det nå? Helt fantastisk. Jeg hadde prøvd å hele dagen ikke tenke på at det var finalbord NM, ikke tenke på pengene, ikke tenke på pokalen, ikke minst, og titlen. Og så når den endelig bare skjønte at en så lys I tunnelen, da, så var det var fantastisk. Du har jo Norgesmester-stikkeren på deg. Den har du blitt satt på nå I dag. Hvordan det med å komme fra et lite sted som Søgne og vinne hele Norgesmesterskapet I poker? Nei, de har snakket mye om at titlen måtte jo ned til Sørland en eller annen gang, så det var gøy å være den som kunne gjøre det da, så det var kjempe. Det blir litt målløs, men da var det bare prøve å dempe. Så nei, det var kjempegøy, så... Ja, det en rørt person som står ved min side, og nå pokalen endelig på Sørlandet. Hvordan tror du fevennen kommer til å takle dette her? Nei, jeg vet ikke. De vel tålige liberale I dag, så jeg vet ikke om de tar noe intervju, men nei da. Nei, det blir sikkert litt oppstandelse, så det mye folk som har følt med har fått utallig mange... Støttemeldinger og telefoner og I det hele tatt, så det har vært, jeg vet det mange som følger med, så det blir gøy å komme hjem med pokalen I hånda, så. Regner du med flagg på flyplassen? Ja, det vet jeg ikke helt, men det blir sikkert noe, så. Ja, men det veldig bra, og gratulerer så mye å få pokalen ned til Sørlandet, og så kommer du tilbake igjen og forsvarer den med back-to-back Norgesmester-titel. Skal prøve mitt beste. Det bra. Takk.